Det er noen andre her, men det er like det. Herregud! Tredje runde! Mari, du har grønnske. Ok, tredje runde. Jeg er seriøst, vi burde begynne. Er det Harald? Yes! Ta den første, da. Ok, den første. Herregud! Ja! Det greier nå. Ja! Ja, men det blir... Klar! Nå er det en lukkant i USA. Det er juks! Nei, det er løpig. Puppe er juks. Puppe? Hvis jeg gjør sånn... Ja, kjør på! Da tar han! Jeg må, jeg må ha brillene dine. Eller mine briller. Dine briller, ja, mine briller. Selvig, Mari! Kom igjen, Mari! Ja, ja, kom igjen da! Du har det! Nei! Kom igjen, Mari! Fort opp! Ja, kom igjen, Mari! Mari, kom igjen! Mari! Jeg bare står her. Jeg skal bare være med på filmen. Det er rett på YouTube, hele gjengen. Nei, det er noen som måtte deg opp. Nei, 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 ja! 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 Erling for juling. Erling for juling. Ja, det er bra med grønnskap på klær. Ja, det er sexy med grønnskap på klær. Ja. Fantastisk. God match, god match. Ja, god match. Hun ga alt. Men resten av folket, hvor er resten? Vi har gått på City da. Han har gått på City. Den var litt smale. De brillene der.